Kære venner, jeg skrev og tog risken på adressen Old Jimmy's Salon. Dere sitter nok sikkert ved disken som vi gjorde i forrige sesong. Siden sist har det hendt meg en masse. Jeg snekker i Washington nå. Sant å si jeg rent litt per kasse, men tross alt må jeg tenke som så. Den som en gang har sittet på hesten langs Red River, han vil smått om sen alltid lengte tilbake til Westen og forsøke å dra dit igjen. Jeg spent på å høre fra ranchen og retur porto sender jeg med. Det skjedd noe nytt innen bransjen, ja, så lov meg å skrive om det. Mens jeg husker det, hils med til Polly, som serverte i Red River Bar, at nå pakker jeg snart mine kolleger, så nå må hun nok holde seg klar. Den som en gang har sittet på hesten langs Red River, han vil smått om seg alltid lengte tilbake til Westen og forsøke å dra dit igjen.